गरी गुरु गरे गुरु गरे गरी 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 Det er så varmt her inne når jeg velger å danse. Før vi starter videoen, så vil jeg bare si at jeg har 20% rabatt på Junkyard at the moment, så here you go. Jeg har en sånn blanding av at jeg er kjempetrøtt, er pratesyk og energisk. Sånn at det er en veldig rar blanding, men jeg tenker at vi ser hvordan denne videoen går, og hvordan den gjenspeiler seg. Som dere ser i titelen, så skal jeg svare på litt juicy spørsmål. Det begynner å bli en stund siden sist, så jeg er klar. Let's go! Her er det en som spør meg om hvordan jeg har det om dagen. Jeg synes det er veldig hyggelig når folk spør meg om hvordan jeg har det om dagen. Så thank you! Om dagen så har jeg det veldig bra, og det er fordi at det skjer ganske mye. Jeg har fått orden i ting, jeg har det bra med kjæresten min, jeg har det bra med vennene mine. Jobben min går bra, jeg er supermotivert for YouTube, som dere sikkert merker. Jeg har jo blitt mye mer aktiv. Jeg er i en veldig bra periode av livet akkurat nå. Som jeg regnet med, så er det en del spørsmål om når jeg kommer til å vise kjæresten min, og om jeg kommer til å vise kjæresten min. For å være ærlig, så vet jeg ingenting. Og det her er ingenting som jeg engang gidder å tenke på, og det er fordi at jeg ikke har lyst til det. Dette har jeg nevnt i et par andre videoer også. Det er fordi at jeg vil holde hans privatliv privat. Jeg vil holde vårt forhold privat. Jeg vet ikke. Jeg har ikke noe svar på det. Har du noen gang gjort noe du angrer sykt på? Yes! På videregående så var jeg en jente som var veldig lett å manipulere. Det var egentlig fordi at jeg var litt usikker på hvem jeg var, og det var viktig for meg å passe inn, og det var viktig for meg å bli likt. Så jeg var venn med noen jenter som turte å gjøre litt mer enn hva jeg gjorde. Spesielt en av disse jentene. Så jeg ble med på å stjele mobiltelefoner fra gymgarderoben. Vi ble jo aldri catcha på det, men det er noe jeg angrer helt sykt på, og som jeg skulle ønske aldri skjedde. Første gangen du hadde sex, da var jeg 15, nesten 16 år, hadde vært i forhold i ett år med min første kjæreste. Jeg vil ikke si at det var bra, men det var så bra som det kunne ha gått. Vi begge var jomfru, og ja. Har du en fetisj eller kink? Jeg føler meg litt kjedelig når jeg sier nei. Jeg vet at tidligere så hadde jeg en sånn fetisj om å ha trekant. Alltid hatt en sånn liten sånn, det kunne vært litt interessant. Men jeg vil ikke dele kjæresten min med noen, så ja. Jeg har en greie for hårette mannelegger og lår, liksom lårmuskler og liksom sånn mann, sånn, det synes jeg er veldig fint. Men om det er en kink, det vet jeg ikke. Men jeg blir litt turned on, jeg synes det er litt fint. Hva er det verste du har sagt til noen? Liksom det slemmeste? Først må det sies at denne personen og jeg var kjærester for mange år siden. Men det var på et punkt i livet mitt hvor jeg var veldig depressiv, og han var ikke akkurat en veldig snill kjæreste. Og da sa jeg til han, i sinne, du får meg til å ville dø. Men det gjorde han faktisk. Jeg ville egentlig ut fra det forholdet, så da tenkte jeg at da får han bare vite det. Som sagt, jeg var veldig depressiv, og det er jo ikke en unnskyldning, egentlig. Men når man er, for de som sliter veldig med depresjon selv, vet hvor innersluttet man blir, og hvor mye i en boble man lever, og hvor trist og grå verden er. Det var ikke et bra forhold, og jeg mente det jeg sa. Det var ingenting jeg sa fordi jeg var sint. Men at jeg var sint var på en måte en trigger til å si det kjappere. Når traff du typen for første gang, og hvordan møttes dere? Vi traff hverandre i september, og vi møttes på Tinder. Om man kunne valgt sin egen legning, hva hadde du valgt å være? Da hadde jeg definitivt valgt å være bifil. Nå så spiller det ikke noen rolle fordi at jeg har kjæreste, men hvor deilig hadde det ikke vært å bare kunne velge og vrake? Du hadde jo fått så mange mer options, så jeg hadde definitivt valgt å være bifil. Det du angrer aller mest på at du har gjort i livet? Det jeg angrer mest på er definitivt at jeg ikke tok skolen seriøst. Jeg synes jo det var vanskelig å ta skolen seriøst nettopp fordi lærerne ikke tok meg seriøst, og jeg sleit, og jeg fikk ikke den hjelpen jeg trengte, og det var veldig demotiverende for meg. Jeg var jo borte fra skolen i flere uker, og så fikk jeg en melding fra læreren min. Hei, jeg bare lurer på om du har sluttet. Ikke noe sånn, hei sann, nå har det gått 4 dager. Hvor er du hen? Jeg er bekymret. Går det bra med deg? Er det noe du trenger hjelp til? Ingenting. Og bare, hei, jeg bare
lurer på om du har sluttet. Jeg opplevde definitivt svik fra lærerne der, men jeg skulle ønske at jeg bare viste de fingeren, ga de mitt beste, og at jeg hadde sittet her med et fullt vitnemål, men det har jeg ikke. Hvordan går det med angsten din for tiden, og hvordan takler kjæresten din det? Angsten også går det jo veldig opp og ned med, men det er jo ganske basic hvordan den er. Jeg får for tiden oftere hjertebank og unødvendig nervositet. Jeg vet ikke helt hva det kommer av, men jeg tror det er fordi at jeg jobber mye mer nå, og ting er litt mer uforutsigbart, og det trigger angsten. Kjæresten min takler det mye bedre nå enn hva han gjorde i starten. Jeg har jo bare hatt ett angstanfall foran han, og for han å se den han bryr seg mest om sitte og ha det så vondt, det er jo veldig vanskelig for han. Men på den tiden når jeg sitter og har det så vondt, eller ikke klarer å puste, og at jeg blir sint og stresset og gråter og går i sirkel fordi jeg har det så ille med meg selv og sliter sånn med den pusten, så er det vanskelig for meg å fortelle han hva han skal gjøre. Men han er veldig mottagelig for hjelp, og han har lyst til å hjelpe meg så godt han kan. Og bare det setter jeg veldig stor pris på. Jeg føler meg ikke som noe syk kjæreste på en måte. Han får meg til å føle meg normal, og det er veldig viktig. Og definitivt en stor forandring fra tidligere forhold som jeg har hatt. Jeg har på en måte vært flau for å ta opp til min daværende kjæreste at jeg har det sånn og sånn nå. Fordi at jeg vil ikke være den problemungen da, som hele tiden er syk. Mens med kjæresten min nå, så er det mye lettere, og det gjør mine diagnoser mye lettere å håndtere for meg selv også. Så definitivt så takler han det bra, og det er jeg veldig takknemlig for. Har du og kjæresten fortalt at dere elsker hverandre? I så fall, hvordan skjedde det? Ja, det har vi. Jeg har på en måte alltid vært en sånn person som bruker lang tid på å si at jeg elsker noen. Rett og slett fordi at jeg synes det er et veldig viktig og sterkt ord. I et forhold som jeg hadde tidligere, så var det jeg som sa det først, og jeg fikk det ikke tilbake. Og vi var sammen en ganske lang stund før vi gjorde det slutt. Sa det kanskje 4-5 ganger. Jeg sa det mye mindre etter hvert, fordi jeg visste at jeg ikke fikk det tilbake, og jeg fikk det aldri tilbake. Sånn at når jeg gikk inn i forholdet med kjæresten min nå, så turte jeg ikke å si det. Jeg turte ikke å kjenne på følelsen. Så jeg på en måte unngikk å prøve å tenke på det, og fokuserte heller på at jeg og han bare skulle være sammen. Men så ligger vi i senga en morgen, og så ligger vi mot hverandre sånn her, og så snakker vi litt, og så plutselig så blir det litt stille. Og så sier han, jeg elsker deg. Bare alle bitene bare falt på plass da, for man... Jeg blir litt rørt av å snakke om det. Men alle bitene falt på plass, og jeg kjente med en gang hvor mye jeg elsket han også, sånn at det var et veldig fint moment, og jeg husker at jeg begynte å gråte, og jeg ble så glad. Hva er din absolutte favoritt av alle hårfargene du har hatt? Definitivt this one. Jeg trives best i rosa. Jeg føler jeg liksom er litt ferdig med den røde perioden. Den blir så intens, og jeg som er så hvit i huden, det blir så veldig kontraster. Så jeg trives veldig i det rosa håret. Og så i hvert fall nå utover sommeren når jeg blir litt mer tan. Hva er snapscoren din? Oi! Ja, godt spørsmål. Skal vi se. 162.409. Så basically ingenting. Jeg legger ut mye greier på story, men det er veldig sjeldent jeg sender snaps til folk, og det er, jeg vet da faen hvorfor. Hvor kjøper kjæresten din de råkule genserne sine? Jeg vil også ha sånn. Han søker mye vintage college genser og sånn på eBay, og så graver han bare dypere og dypere og dypere og dypere, og så er han bare flink til å finne bra sellere med bra recommendations, og så er det jo flere av genserne han kjøper som er mye mindre, for eksempel, eller som har mye mer flekker enn hva det vises på bilder og sånn, så det, man må bare være heldig, på en måte. Jeg sliter med å finne motivasjon i denne tiden. Tips! De tidene hvor jeg sliter med å finne motivasjon, eller de tidene hvor jeg på en måte blir mer motivert, er når jeg forandrer omstendighetene rundt meg, sånn jeg ommøblerer rommet, eller jeg kjøper et nytt teppe, bytter ut nattbordet mitt, kaster klær og kjøper noen nye, eller sånn litt sånne ting, hjelper veldig på min motivasjon. Det å gå tur også, bare gjøre det om til rutine og gjøre det hver kveld eller hver morgen eller whatever, det hjelper meg veldig på motivasjon. Men det er veldig vanlig at motivasjonen går opp og ned, og spesielt nå i denne pandemien-tiden, så jeg ønsker deg bare lykke til. Men jeg tenker at jeg sier yes! Thank you for the questions. Jeg setter kjempestor pris på dere. Men vi snakkes i hvert fall i neste video. Love you guys. Gjerne kommentere i kommentarfeltet hva slags videoer dere vil se fremover, og så snakkes vi i neste video. Ha det!